Terje Dragseth er født i 1955 og jobber med film og musikk i tillegg til skrivingen. Han debuterte i 1980 med dikt, og det er stort sett det han har skrevet. Og det merker vi veldig godt i denne boken, for han tar med seg det lyriske inn i Solen sukker i min sko. Denne boken har undertittel noveller, men jeg synes teksten i denne boka er så korte, noen av de er bare på en side, at jeg nesten heller vil kalle det kortprosa. Og det er ikke noe handlingsforløp i disse historiene egentlig. Det er heller mer en anelse om at noe kommer til å skje. Det er hele 37 tekster i den lille tynne boka, pluss et gjengitt dikt på slutten. Og det er siste linje i dette diktet, Dragseth har hentet titlen til boka. Tekstene de spenner i både geografi og tematikk, og varierer fra det realistiske til det rare og uventede. Det disse tekstene gir oss er øyeblikksbilder. Og vi får det lille i det store, eller det store i det lille. For eksempel i teksten Europa, hvor vi møter grekeren som må legge ned tavernaen som har vært i familiens eie generasjoner, og dette på grunn av krisen i Europa. Og vi følger snikskytteren de siste intense minuttene før et skudd skal løsnes. På engelsk så har de et uttrykk som heter flash fiction. Og det synes jeg beskriver disse tekstene veldig, veldig godt. For det er et kort, lite øyeblikk vi får lyst opp. Terje Dragseth, han prøver på mange måter å utfordre oss moralsk og samfunnsmessig og så videre. Han løfter blikket. Det er ikke alle tekstene som jeg skjønner like godt, men det tenker jeg har noe med mitt perspektiv og mitt ståsted å gjøre. Det er uansett veldig mye å hente i hans tekster her, fra det alvorlige og undrende til det sterke og morsomme. Og det hele er svøpt inn i et vakkert og sanselig språk. Her vil jeg også legge til at jeg tror flere av disse tekstene kan egne seg både som utgangspunkt for oppgaver og diskusjoner.